Moteskaper Per Spook åpner i morgen fotoutstillingen Paris og snø i galleri Klevjer utenfor Hønefoss. Han er fortsatt opptatt av detaljer, utsnitt og motiver, og viser fram sine favorittbilder. Nå er Per Spook blitt 77 år. Jeg viser Paris, for dette, hva skal jeg si, det er der jeg er og har hatt min karriere. Og samtidig snø, hvor jeg er i Norge og i Sigdal. Og det er de to punktene som er de viktigste for meg. Og jeg må si at det er også kontraster fra Paris og til Sigdal. Det med sort og hvitt er liksom mine yndlingsfarver. Og jeg har alltid likt tegning med sort og hvitt, og litografier i sort og hvitt, fotografier i sort og hvitt. Og jeg synes da har du alle de nyansene, du kan spille på så mange kontraster og fine linjer. Du ser tingene lettere, og så kan du forestille deg farvene. Fordi synes jeg farvene blir som regel gale. De blir ikke riktige, men det sort-hvitt, det er alltid riktig.